Nå er vi inne igjen her fra Ballerien Frebysal under Nordpol Nyttårskøp, og vi har vært så heldige å få Stian, landslagsspilleren vår, inn i vår studio. Og Stian, du skal jo ut nå på landslagsoppdrag til Malta. Hvilke forventninger har du til det? Jeg gleder meg veldig. Det skal bli veldig artig med noen trening i Oslo først, og så skal vi ut og reise og spille mot Malta. Hvordan er formen din? Du har vært syk i noen dager. Hvordan føler du det? Nei, akkurat nå ser jeg ikke noe særlig, men jeg håper at i løpet av et par dager så løsner litt. Du, nå har jo Nordpolen så vidt kommet seg. Nå er det to Nordpolen-lag som møtes i kvartfinalen. Og vi sneker oss så vidt videre fra åttendelsfinalen. Par tanker om den kampen? Jeg tror det blir en annen kamp. Det er selvfølgelig det vi, så vidt vi ikke rykker ut, men vi burde selvfølgelig avgjort her tidligere. Nå blir kampen som det blir. De leder 2-0, og vi må jage på, og vi har masse sjanser. Så heldigvis klarer vi å snu det. Det er viktig. Så blir spennende i morgen. Det blir en tøff kamp. Det var det vi hadde for nå. Takk skal du ha, Stian.